Look! Is this the person? Yeah, it's Mons. He's 10 months old. What's his name? Mons. Yeah. Number one, number two? The first one. Yeah. How's it going? Very well, thank you. Good sleep? Yeah, he actually sleeps all night. Does he? Oh, brilliant. Fantastic. Congratulations on your baby as well. Oh, you're very kind, thank you. Yes, exactly. Coming along very soon. Yeah. You look very cozy in there. Yeah, he's cozy. Yeah. He's having a good time. Very comfy. Nice to see you. Nice to see you. Kan vi stille et par spørsmål? Herregud, det fullt ut. Hvordan var dette da? Veldig hyggelig. Mons har gledet seg hele dag. Hvordan har Mons forberedt seg? Mons han har forberedt seg ved å sove, drikke litt melk, en smoothie, og ventet aktivt I en time. Så vi veldig fornøyd. Hvem han mest fan av? Han mest fan av Kate, så nå snakket vi mest med William. Da. Så, men han var ganske fornøyd med det også. Jeg kjenner det på han. Hvordan synes du det var? Jeg synes det var veldig hyggelig. Simon også veldig glad for å ha vært med hit. Ja, hva synes du? Ja, veldig gøy. Veldig gøy. Han litt slau. Han måtte bli med og se på de kongelige sammen med meg. Jeg realist mot Adil og klassensystem, men for Kate og William. Så hvordan skal du huske tilbake på den opplevelsen her? Nei, vi må hjem og mimre hardt, tror jeg. Ja, vi må gjenoppleve det gang på gang.